Nei, men her skjønner du. Og velkommen tilbake til Mathias spiller. Hva var det jeg spilte igjen? Klem i øynene, altså. Up at Noon? Nei, det er et IGN show, da. Gone Home var det. Ja, jeg visste egentlig hva det het, jeg bare lot som liksom, jeg hadde glemt det. Men velkommen tilbake til Gone Home. Nå skal vi fortsette. Vi skal gå inn i det mørke, skumle rommet bak veggen, sånn der, inn på et hotellrom. Hva er det? Uterommet nå. Inn på et bibliotek. Bibliotek er det. Ok, og så lukker vi igjen døra etter oss, fordi at vi vil ikke at det skal bli funnet av andre enn oss. Det var ikke en lyd jeg likte i det hele tatt. Her er det massevis av sånne der avisartikler nesten på veggene. Og det er spindelvev og massevis av avisartikler, tror du? Ja, det var litt bedre med lys. Se min map. Da skjønner jeg hvor. Ja vel, ja vel. Ok, vi har fått en ny sånn. Men skal være noe der også? Ja, men da tar vi en kikk på det etterpå, fordi at jeg vil gjerne se litt mer her først. Et kors. Curryfix. Høy da. Det virker som vi mistet strømmen. Dere. Vi mistet strømmen! For God so loved world the loved the world he gave his only son. Apropos, og det, jeg vil helt sikkert få noen sånne der kristne tror mot meg. Noe som sier, nei, nei, det er ikke sånn. Noen i hele tatt, men jeg har faktisk noen ganger likt å tro at Jesus faktisk bare var en klona. Bare var en klona av Gud. Hvorfor? Hva lurer du kanskje på? Jo, det er med. Fordi at men du vet, er ikke det? Et øyeblikk, la oss legge temaet på rest og åja, det er her. Ja, jeg måtte finne, jeg måtte skjønne hvor det var vi var hen. Ok, hvor er vi nå på karta? Ja, vi er i andre etasje, altså, ja. Ok, vi går ned igjen, fordi det er ikke akkurat særlig mye mer. Men da ser jeg, vi har jo vært her før og sånt. Se min bookmark. Han vil veldig om Gandalf. Han er veldig om Gandalf, synes jeg. Men ja, la oss gå tilbake ned der, fordi at vi har ikke akkurat noe mer å se på her eller oppe. Synes jeg. Men det er noe her borte. Men tilbake til det jeg sa med Gud og sånn. Men jeg har tenkt litt sånn fordi at Gud og Jesus virket så like i rollene sine. Og han hadde jo ikke akkurat noen dame der oppe i himmelen, så jeg tenker meg at han hadde funnet opp en misfits. Den tror jeg er i oktober 29. Ja vel. Åh, den er sånn. Sett opp litt i midten. I was turned toward her. My eyes started to adjust. And then I could see she was looking at me, too.
In the dark, she smiled. My heart was beating so fast. I rolled over. I felt so, I don't know, nervous. After a minute, she put her arm around me, was so close, and whispered in my ear, I really like you. I just nodded my head, and I really hope she could tell. I really hope that she meant what I think she did. I felt like a shook-up can of soda ever since. I hope we have the chance to talk before I explode. Yes. Ja vel. Men ja, tilbake til det der med Gud og kloen og Jesus og alt det der. Jeg følte fordi at de på, når jeg lærte om kristendommen, siden jeg, når jeg ble konfirmert, så ble jeg konfirmert kristentlig og sånn. Og da er... Da lærte jeg meg veldig mye om både Gud og... Jesus og alle de i der, og sånn fantasy-filmer, at det har noe med kristelig å gjøre, sånn. Så jeg egentlig ikke er helt 100% enig i. Hvorfor? Jo, fordi at jeg føler at det har egentlig mer med alle slags mulig tro. Og sånn fantasy og sånn, men det kan jeg komme tilbake til siden. Nå vil jeg egentlig forklare litt mer om hvorfor jeg tror. Og det der med Gud og klone og... Jesus og sånn. Og grunnen til det er fordi at de virker så like i hvordan de tenker og sånn at jeg føler, har en følelse av at Jesus er på en måte Gud sin kropp i vår verden, kanskje. Hvis det er som jeg mener. Det er litt vanskelig å forklare hvorfor jeg har den følelsen, men jeg har bare fått følelsen, for å si det nå. Og hvis noen lurer på hva det er jeg driver med nå, så bare rambler jeg mens jeg leter rundt dere, for jeg aner jo ikke hvor jeg skal gå. Så ja. Men jeg tror ikke jeg kan si noe særlig mer. Eller på det. Er det sånn det er litt vanskelig for meg å forklare hvordan det er det forholdet med mellom Gud og meg. For jeg er ikke kristen. Jeg tror ikke på noen Gud, men jeg er heller ikke sånn ateist heller. Eller at jeg ikke tror på Gud. Jeg er mer sånn midt imellom, fordi at jeg liker ikke det med at jeg ikke skal tro på Gud, men jeg tror heller ikke på Gud. Så jeg er mer liksom midt imellom. Jeg husker ikke hva det heter, men det er liksom jeg føler at det er noe, men altså, at man er litt forvirret, kanskje, kan man si. Ja, jeg er på en måte litt forvirret når det gjelder akkurat det, kan man si. Fordi at det er så mange religioner, og da blir man litt forvirret. Synes jeg. Selv når de også har en humanist og alt det der. Det er liksom, jeg liker mye heller bare å være midt i meg. Eller om så kan jeg slippe alt de sånn tingene sånn er med det, for å si sånn. Jeg har jo fått den følelsen. Jeg tror jeg aldri har sett på disse her.
Chun Li moves. Cool. Hører at broren min og mamma snakker. En annen ting som jeg holdt på å nevne i stad, men som jeg ikke fikk sagt særlig mye om er jo det med i hvert fall sånn som jeg hørte meg i løpet av min kristelige konfirmasjon. Hvorfor jeg tok kristelig konfirmasjon, er fordi at jeg var litt mer nysgjerrig på kristendommen og sånn på den tida. Nå for tida skjønner jeg ikke helt hvorfor jeg var det, egentlig. Det er litt rart. Nå tenker jeg at jeg kanskje egentlig burde vært humanist, men ja. Men altså, jeg vil jo ikke se men på meg sjøl som kristen, eller en som tror på Gud i det hele tatt, eller en som ikke tror på Gud. Det er mer sånn midt imellom, fordi at jeg ser på alle de fantasy-filmene og mange sånn. Og jeg vil si at fantasy-filmer, de stammer ikke bare fra kristendommen. Og i så fall så ser det ikke sånn ut i noen av de filmene som jeg har sett før det. Det kan sikkert se sånn ut for mange av kristne, men jeg har den følelsen av at det faktisk er fra alle religioner. Eller ikke alle, kanskje, det er litt mye, men i hvert fall ikke fra bare kristendom, fordi at hvis det bare er fra kristendom, så har fantasy et veldig ensidig sted å komme fra, vil jeg si. Jeg har følelsen av at det er noe som fantasy som liksom er fra jødedommen og noe som er fra islam og sånt noe. Og jeg synes nå egentlig at sånn som for eksempel Harry Potter, den kan jeg godt forstå at det er fra kristendom. Mens samtidig sånn Ringenes herre føler jeg at det er flere forskjellige religioner under tro satt sammen, på en måte. Mens ja. Så det er noen forskjellige sånn fantasy-filmer, men jeg har mer følelsen av at det er ikke bare kristendom, men også andre liksom tro. Hvor inni hele greia. Det tror jeg kanskje det er noen andre som kjenner seg igjen i. Og hvis ikke, så er vel jeg kanskje den eneste som er sånn. For vi er jo alle unike i hver vår grad og alt det der. Hvorfor er det så lite progress? Mens nå, altså nå har jeg gått rundt omkring her mens jeg ramla om kristendom og sånn, og så finner jeg ikke noe. Men om det bare hadde vært et hint til spillet til hva jeg skulle gjøre nå. Om det bare hadde vært et hint. Et lite hint. Men ja, jeg tror du nok skjønner hva jeg mener med begge de tingene som jeg har pratet om nå. Så jeg har ikke vært så veldig flink med dagens spørsmål og sånn, men jeg kan, før vi avslutter, så kan jeg godt stille spørsmål. Hva er deres religion? Eller er dere sånn som meg, at dere er sånn midt imellom? At dere ikke er ver at dere verken tror på Gud eller ikke, liksom? Eller er dere en sånn humanist, sånn ja, ikke tror på Gud i det hele tatt og
Eller er dere islamer? Nei, muslimer heter det. Ser du, nå kommer jeg borti mikrofonen. Muslimer eller jøde eller, ja, om du er jøde eller muslim eller buddhist eller hva som helst, så skal ikke jeg dømme deg. Eller om du er kristen, for den saks skyld. Eller humanist. Uansett, så skal ikke jeg dømme deg fordi at du er en så unik person at du må få lov til å bestemme sjøl hvilken vei du skal gå, og hvilken tro du skal ha for at du skal være den du er, liksom. Det er det jeg tenker om det med religioner og tro og alt det der. Så ja, gjerne svar på det spørsmålet hvis du vil. Du må ikke. Du må ikke. Du kan. Og ja, jeg tror vi bare skal si takk for nå, for jeg tror denne episoden blir lang nok, kan man si. Så begynner jeg å bli lei av å snakke om religion. Jeg er ikke egentlig så veldig glad i det temaet. Ok, ha det bra.